Landbruket sånn som det er i dag, så sløses det enorme mengder med energi på grunn av jordpakking. Så løsningen på det er å erstatte de tunge landbruksmaskinene med små lette roboter, som da kan gå helt av seg selv, 24 timer i døgnet, med minimalt tilsyn. Akkurat denne her kan snu på en femøring. Han har mye mer kraft enn du noen gang kommer til å trenge. Kan så, sprøyte, gjødsle, luke. I hvert fall skal han kunne gjøre det en gang i fremtiden. Dette her er bare prototypen. Foreløpig så er det stort sett ledninger og motorer og gir. Men med tiden så skal dette her revolusjonere landbruket. Hei, jeg heter Marit Svinkerud, jeg er masterstudent ved NMBU. I dette prosjektet har jeg bidratt med å kartlegge dagens landbruk og sett på hvorvidt denne kan bidra positivt når det er et endelig produkt for at det skal være mest mulig ettertraktet. Hei, mitt navn er Fredrik Melser og jeg er masterstudent ved NMBU. På denne roboten har jeg bidratt med å beregne fremdriftskraft og energiforbruk den vil ha under kjøring. Sånn som den er nå, så skal den kunne klatre opp en stigning på 25-27 grader, avhengig av jordforholdene. Og vi tror derfor at den kan bidra til å brukes i veldig vanskelige områder. Den blir klart og smøseris. Ja, ok. Nei, vi kan ikke invitere hvem som tar av strømmen på hjulene. Ja.